Vikingkongen Erling Skjalgsen 963-1028 av Torgrim Tittelstad. Denne boken tar for seg vikingkongen Erling Skjalgssons oppvekst rundt Hafrsfjorden, samfunnet rundt ham, kampen for selvstendighet og alle hendelsene som ville få avgjørende betydning for Norges historie. Boken belyser også ettertidens syn på Erling Skjalgsson. Her noter. For å lese mer om boken, klikk linken under.